Hei! Alle som driver næringsvirksomhet i Norge har plikt til å rapportere ulike forhold til Skatteetaten. Her skal vi snakke om rapporteringsplikt for aksjeselskap, forkortet til AS. Et aksjeselskap er en selvstendig juridisk enhet og skal levere egen skattemelding. Det er leveringsplikt fra og med stiftelsesåret til og med opphørsåret. Det vil si året selskapet blir slettet fra enhetsregisteret i Brønnøysundregistrene. Skattemelding må leveres, og den må leveres elektronisk. Leveringsfrist er 31. mai, året etter inntektsåret. Eventuell søknad om utsettelse må sendes innen denne fristen. Det innføres en ny løsning for AS for levering av skattemelding og næringsopplysninger for inntektsåret 2022. Mange selskap kan bruke den nye skattemeldingen for 2022 som skal leveres i 2023. Regnskapssystemet eller årsoppgjørssystemet som selskapet bruker, avgjør om skattemeldingen kan leveres i ny løsning. Vi anbefaler alle som kan å levere skattemeldinger fra system. For inntektsåret 2022 kan aksjeselskap fortsatt sende inn skattemeldinger med vedlegg via Altinn. Informasjon om ny skattemelding for næringsdrivende finner du på skatteetaten.no/skattnaring. Alle aksjeselskap må levere skattemeldinger for 2023 og senere år fra et regnskapssystem eller årsoppgjørssystem. A-meldinga er en elektronisk rapportering for arbeidsgivere til Skatteetaten, Nav og Statistisk sentralbyrå. Næringsdrivende som har ansatte eller betaler ut lønn og tilsvarende har opplysningsplikt i A-ordninga og skal levere A-melding. Arbeidsgiver skal gi opplysninger om arbeidsforhold, blant annet lønn, skattetrekk og arbeidsgiveravgift. Arbeidsgiver må rapportere arbeidsforholdet hver måned, til og med den måneden den ansatte slutter. Det gjelder også for måneder den ansatte ikke har mottatt lønn eller tilsvarende, så lenge arbeidsforholdet består. Honorar, det vil si betaling for et utført oppdrag, rapporteres kun for måneder med utbetaling. A-meldinga skal leveres elektronisk innen 5. i måneden etter utbetaling. Det er ikke mulig å få utsatt frist. Veiledning og informasjon finner du på skatteetaten.no/a-meldinger. Hvis virksomheten er registrert i merverdiavgiftsregisteret, forkortet MVA-registeret, skal selskapet som hovedregel levere MVA-melding, det vil si skattemelding merverdiavgift, annenhver måned. Unntak gjelder primærnæringene, jordbruk, skogbruk, fiske, pelsdyr og reindrift. Årstermin er obligatorisk fra det tidspunktet næringen ble registrert i MVA-registeret. Små virksomheter kan søke om å levere MVA-melding en gang i året, det vi kaller årstermin. Virksomheten kan søke om dette dersom omsetningen per år er mindre enn 1 million kroner, og meldingen er levert på rett måte til rett tid i minst 1 år. Finn ut om og hvordan du skal registrere virksomheten i MVA-registeret på skatteetaten.no/MVA. Opplysninger fra aksjonærregisteroppgaven er grunnlag for forhåndsutfylling i aksjonærenes egne personlige skattemeldinger. Aksjonærregisteroppgave skal leveres av alle aksjeselskap, også nystiftet selskap. Oppgaven skal sendes inn hvert år, og den kan sendes inn fortløpende ved endring som følge av hendelser og transaksjoner i løpet av året. Leveringsfrist er 31. januar. Hvis aksjeselskapet oppdager feil eller har mottatt nye opplysninger, kan selskapet i de fleste tilfeller sende inn ny skattemelding eller ny MVA-melding. Det er også mulig å sende inn ny A-melding, eventuelt erstatningsmelding. Nye korrigerte meldinger kan leveres også etter opprinnelig leveringsfrist. Det er normalt siste innsendte og godkjente melding som gjelder. Skal selskapet endre for eksempel en allerede innsendt skattemelding, må den sendes inn samme leveringsløsning som forrige innsending. Det er viktig å være klar over konsekvensene dersom selskapet gir uriktige eller ufullstendige opplysninger, eller ikke rapporterer til rett tid til skatteetaten. Selskapet kan da bli straffet med blant annet tvangsmulkt og tilleggsskatt. Du finner veiledning om rapportering under arkfanen bedrift og organisasjon, og rapportering og bransjer.
Dersom du driver næring innenfor enkelte bransjer, kan det også være andre forhold du skal rapportere til Skatteetaten. Da velger du bransjer med egne regler, hvor du finner mer informasjon. Lykke til med rapportering!